I denne oppgaven så har vi en rettvinklet trekant hvor katetene er 3 og 4 cm lange. Spørsmålet er hvor lang er hypotenusen? Og her har vi ingen hjelpefigur eller noen ting, derfor bør vi tegne opp den så vi klarer å se problemet mer visuelt. Så da har vi tegnet opp en rettvinklet trekant hvor katetene er 3 og 4 cm lange. Og da vet vi at vi kan bruke Pythagoras for å finne hypotenusen. Kaller vi den lengden her for A, og den for B, og hypotenusen for C, så vet vi at C i A-en er det samme som A i A-en pluss B i A-en. Det er det Pythagoras læresetning sier. Sier at hypotenusen i A-en er lik den ene kateten i A-en pluss den andre kateten i A-en. Og da putter vi inn for A og B. Da får vi C i A-en er lik A i A-en, og det blir da 3 i A-en, siden den var 3, pluss B i A-en, altså da 4 i A-en. Da får vi at C i A-en er lik 3 ganger 3 er 9, og 4 ganger 4 er 16. Så vi får C i A-en er lik 9 pluss 16, og 9 pluss 16 er 25. Så vi får da at C i A-en er lik 25, og nå kan vi ta kvadratroten på begge sider. Og vanligvis så husker vi at når vi skal ta kvadratroten, og det er en ligning hvor vi har en eksponent opphøyd i et partall, i det tilfellet her 2, så finnes det to mulige løsninger. Vi har en positiv og en negativ løsning. Men når det er snakk om trekanter, så gir ikke det noe mening å snakke om minus centimeter. Derfor dropper vi den negative løsningen. Så da får vi at C er lik kvadratroten av 25. Og kvadratroten av 25 er jo det tallet som ganget med seg selv blir 25. Og 5 ganger 5 er 25. Det betyr da at kvadratroten av 25 er 5. Da ser vi at C er lik 5, og det betyr da at hypotenusen er 5 cm lang. Så svaret på oppgaven er at hypotenusen er 5 cm lang.